Tjenare, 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 tjenare. Jeg vet, hvordan holder du deg så ung? Hvorfor ser du så fresh ut hele tiden? I know. Vi er vel alle godt kjent med koronavirus nå. Har du aldri hørt om det? Gå på VG. Yes, vi har vel alle kommet nå snart til et punkt hvor man begynner å gi opp. Det er jo ikke så bra. Jeg har aldri kommet meg opp fra der jeg ga opp, så jeg tenkte jeg skulle starte nå. For at jeg selv skal holde meg i sjakk, så trener jeg jo hver eneste dag, og det kommer video på det, Nelly blir sunn karantene edition, kommer bare hold ut. Men det er jo ganske lett å gi opp, både utseendemessig og det man spiser, og det er mange som skriver til meg at jeg har spist så mye, jeg har lagt på meg, får masse kviser, jeg gjør ingenting, gidder ikke fikse huden, gidder ikke fikse hår, nei litt. Alle oss i influencerbransjen, vi dør nå, fordi vi ikke får tatt vipper, vi får ikke tatt, nei. Jeg bryr meg helt ærlig talt ikke om det. Jeg synes ettervekst er fint, helt ærlig. Men jeg skal slutte å tulle med det, fordi jeg tullet med det for noen videoer tilbake, om at neglene mine begynte å folk bare... Men, i hvert fall, til og med på Ole Johannes sin mail fra skolen, så sto det at det var viktig å ikke gi opp. Du skal fremdeles stelle deg, og du skal føle deg bra. Og det er jo klart at det er jo ikke akkurat verdens enkleste oppgave å stelle seg og føle seg bra når man ikke kan gå ut. Man skulle jo tro at jeg likte å stelle meg, jeg som viser meg for nesten 100 000 mennesker hver eneste dag, og ja, man skulle jo tro det. Men så skrev min kjære venninne Camilla en DM til meg på Instagram som følger: kan du lage en video hvor du har sånn hjemmespar slash glow up og prøver å sette på vipper selv, sånn single vipper med vanlig vippelim, self tan, prøve å sette på fake nails, vokse overleppa, farge bryna, og så videre og så videre. Og jeg bare tenkte sånn, girl, nå har ikke jeg ting til å farge bryn og sånn og sånn, men denne videoen her er et samarbeid med Junkyard, og for dere som ikke visste det, så har ikke Junkyard bare klær. Junkyard har masse mer greier, og jeg gleder meg sinnssykt til å vise dere. Jeg er klar for gi meg selv en glow up. Så jeg tenker at det første vi burde begynne med er å ta en dusj. Tenkte at vi skulle kjøre på med en liten mask. Så hvordan går det med dere da? Møter dere venner? Det er ganske kjipt at vi har kommet til det punktet i verden, og at det er en crime å møte venner. Fitte, jeg fikk til brynet. Det er ikke oi oi. Det her ser ut som smelta lakris. Ew. Man vokser jo typ barten hvis man... gjør sånn, eller? Den videoen her handler jo om at man skal være fin uansett. Fin uansett, du er fin. Fin, fin, fin. Jeg kjenner jo selv nå at introverten i meg stadig blir mer mot utrovert. Heter ikke. Ja, så hva skal man gjøre i mellomtiden da? Bare sitte og vente på at det her tørker. Jeg kan jo gjøre neglene mine da, fordi jeg har bestilt meg en nagellakk. Alle produktene jeg viser frem nå er fra Junkyard. Dette var en av de finere fargene jeg synes Junkyard hadde. Jeg skulle til å si at er man ikke alltid så pen når man har på ansiktsmaske? Altså, den der ødelegger jo, ser jo ikke fin ut i det hele tatt. Og jeg er en litt sånn krise nå, fordi at jeg har jo egentlig aldri lange negler, men av en eller annen grunn så har de vokst helt sinnssykt mye de siste ukene. Sikkert fordi jeg gjør så lite, så de knekker jo aldri. Men hele den hånda her hadde så lange negler, og nå har jeg bare to av de igjen som er lange. Men jeg skal få lakke neglene mine, og Junkyard har også noe så kult som det her, som er sånn klistremerker ting som man skal ha på neglene. Oi, hva sånn ser det ut? Au! Nei. Neglen min sitter... Au! Ja, nå er det en til kort negl. Jeg skjønner ikke hvordan man skal gjøre det. Åh, det her er sånn satisfying. Ah, yes. Pop! Det var alt for mye. Dette kommer til å ta 3 timer. Ja, det er bra vi har disse menneskene som fikser det her for oss. Fordi fy... Dette, ja! Og det her tar jo faen meg 30 år. Før det tørker, for jeg tok jo så tjukt lag. Det er jo fryktelig kjedelig å sitte og lakke negler. Å, herregud. Ja, da var første hånda på plass. Fy faen. Jeg kommer i hvert fall aldri til å få noe jobb innen noen neglegreier, for å si sånn. Hva tenker dere om at skolen begynner igjen om noen uker da? Er dere klar for det? Jeg personlig synes det er litt tidlig enda. Hvertfall når vi er så nærme sommerferien. Det er sånn, hallo, hvorfor ikke bare ta det ut sommerferien, liksom? Og hvorfor er det bare de minste som skal få lov til å gå på skole? Skal de være noen slags prøvekaniner da, for å se om det funker? De neglene her er faen meg styggeste jeg har gjort ever. Det var jo ikke noe fint. Da har det så å si tørka her, og jeg har fått hoppet inn i min favorittgenser, som jeg mottok fra Junkyard for et par dager siden. Jeg har også bestilt meg en strikk, Invisible Bubble. Men den er sånn av lær, så jeg synes den var litt sånn kul. Skal vi prøve å få av det greiene her da?
Å, fy faen. Den river jo med seg så mye hår. Å, fy faen. Jeg synes det er så satisfying å se sånn her. Ok, okay, jeg bare river fort det. Men jeg blir så jævlig tørr. Herregud, se så rød jeg blir. Huden min tåler jo nada. Ok, dere, jeg har også bestilt to masker. En som heter Waffle Mask, og en som heter Black Gold Foil Sheet Mask, som inneholder 24 karat gull. Og jeg spurte dere på Instagram, spurte dere på Instagram hvilken av maskene jeg skulle bruke, og der flesteparten har sagt at jeg skal bruke nummer 1, som da er Waffle Mask. You make me glow, brighten the skin with glaze. Brighten the skin with glaze. De maskene her er så jævla skumle, synes jeg. Åh, jeg har så lyst til å bare... Ja, den er kjempemoist, hvertfall. Altså, jeg har jo ikke noe overleppe, så den forsvant jo med en gang. Leave on for 20 minutes? Åh, Gud! Sånn, da har det tatt cirka en halvtime. Det lukter faktisk ganske godt, da. Men huden min føles så sykt fresh, dere. Jeg vet at man egentlig ikke skal ta flere sånne masker om gangen, men vi gjør det likevel. Neste greie som jeg bestilte er en Plump Lip Capsule Mask for leppene. Og det er liksom, det skal gjøre leppene større. Ikke da at jeg bryr meg noe særlig om det, men hva i alle dager? Hæ? Åja, åh, jeg trodde jeg skulle spise det her. Det var fint jeg ikke gjorde det. Man skal vri opp den her. Der kom det noen greier. Ok, og så skal man smøre det på leppene. Hvis det her begynner å svi og stikke og sånt nå, så begynner jeg å grine. Men mens den virker, så har jeg også bestilt, eye mask. Og den boksen her er så fin. Look at this. Wow. Så er det en liten skjei. Vet ikke hva man skal bruke det til. Åh, nå kjenner jeg det litt i leppene her, kjenner jeg. Oppi her så ligger det masse sånne øyemasker. Det skal alt være så klissete. Oi, det er masse øyemasker oppi her da. Ok, vi prøver med en her. Dette er noe jeg aldri har gjort og kan. Er det denne veien? Wow! Sånn, det var en, men vi må jo ha på begge. Jeg vet ikke om jeg bruker det riktig vei en gang, ja. Gjør jeg det? Da er det bare å vente da, på å bli pen. Jeg har et speil her. Blir litt lei meg av å si det. Men jeg ligger sånn. Blir dem ikke av. Ja, jeg har så dårlig tålmodighet til sånne her ting. Nå gidder jeg ikke mer. Da var man fresh. Det som skjer nå er at jeg... Er det noe vi jenter i dette samfunnet her kjenner vi trenger nå, så er det vipper. Det er så gøy å følge med på alle influenserne nå, fordi det er ingen av de som har vipper. Bare ser at alle bare faller sammen. Alle bare faller sammen, og det er så synd, og jeg synes det er veldig gøy. Men jeg tenkte jeg skulle legge vipper på meg selv, så jeg har også bestilt sånne enkelt vipper og et vippelim. Altså for det første så er jeg kjempedårlig på å sette vanlige vipper, så det å sitte og ta på en og en, det må vi ha på nært hold for å si det sånn. Sånn her ser de ut. Ok, så på de vippene her så er det 7, 10 og 12 millimeter. Jeg har jo 14 til vanlig. Gud, bedre meg. Det jeg gjør er at jeg tar bare litt lim opp og sånn her. Dette går jo ikke. Jeg fikk det til. Ok, da prøver vi en til. Det var gøy. Jeg får det til, dere. Det er jo helt sykt. Altså, jeg føler meg som tidenes vippeteknikker ennå, altså. Ja, de sitter litt sånn skjevt, da. Men sånn her en og en vipper, det er jo helt nydelig, sånn, hvis du har extensions, da. For da kan de jo fylle i med disse her. Vi prøver på andre øye også, da. Jeg har jo ingenting på andre øye. Det ser jo helt dust ut. Nå, vet du. Nå så ikke så dust ut. De ser da, de to der, de står jo rett opp. Jeg bøyde litt ned sånn, da. De står sånn. Men jeg skjønner hva folk mener, de som jobber med det her, at det er veldig sånn satisfying å bare sitte sånn her. Eller sånn at man får sånn indre ro, skjønner du hva jeg mener? Altså, det fester seg. Jeg skjønner jo hvorfor det her tar lang tid, da. Blir det greit, liksom? Nå har jeg satt på sånn 20 stykker. Jeg får jo bare drite å ta de av, kjenner jeg. Jeg har lyst til å bare ta hele boksen, liksom. Se så mye av boksen jeg har brukt. Her fyker unna. Vi prøver to samtidig. Oi, ok. Men sånn ble de hvertfall.
Jeg faktisk ganske fornøyd, ja. De kommer til å dette mye kjappere enn vanlige vippe-extensions, men allikevel da. Ok, så neste ting jeg har bestilt meg hjem noe så kult som Unicorn Snott Glitter Gel, som visst nok for body and face. Wow! Glitter. Skal man ha en glow-up, så skal man faen ha en ordentlig glow-up. Her snakker vi festivalsommer, dere. Jeg kjenner litt på det som Lucky Doris sa i sin siste video, sånn. Ja, nå har vi tenkt til å hyre hun, Nelly. Hva du egentlig hun driver med da, på YouTube? Ja, hva jeg ikke gjør, lurer jeg på. Nå snakker vi glow-up. Ja, så hva synes dere om resultatet? Ok, men vi mangler en ting. Litt sminke. Så dere, moralen med denne videoen her. Ta vare på dere selv. Jeg vet at ikke det frister når man bare sitter inne og ikke gjør en dritt. Men man føler seg faktisk mye bedre når man har fiksa seg, og man gjør ting når man har fiksa seg. Gå i jeans i stedet for joggebukse. Gå i en singlet i stedet for en hoodie. Prøv litt, og så føler man seg litt fjong, og jeg tror det hjelper litt på psyken. Mye mer enn det man tror. Men jeg håper at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Gjerne kom med forslag i kommentarfeltet om hva slags video dere har lyst til å se fra meg fremover, og så skal jeg prøve å fikse det, vet du. Vi snakkes i neste video. Mwah!